For et par dager siden så var vi på biltur med Emil Iversen, som kunne avsløre det her. Favorittsangen til Finn kommer nå. Det blir en allsang på refrengen nå. Og hva var vel mer passende for Finn Hagen Krogh i morgenrådet i dag enn Daniels? Stort for deg å få din favorittsong Daniel Søyk i det man står på blomsterseremoni her. Jeg tror de tre får meg at nå spiller han sangen din, så det var fornøyd. Jeg skulle nesten tro jeg hadde en ønskelåt hvis det gikk bra, så takk til han som er DJ. Nei, det er klart, det er et stort øyeblikk for alle oss, og når den sangen kommer på det her for Finn, da er det en stor nordnorsk dag egentlig her på Beitostølen, så... Nei, det var rørende.